Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til leksjon 2 i Learn Masterclass med Finn Myrstad fra Forbrukerrådet om privacy og deceptive design. Finn, vi har snakket om grunnkonseptene her, og det at det ganske mye mørk psykologi i fortjenestens tjeneste hos digitale tjenesteleverandører, og det en slags udefinert flytende grense som går på hvor mye det i vår egen nytte og fortjeneste som forbrukere at en webside leder oss på enklest mulig måte dit vi vil, og hvor mye det for at noen andre skal tjene litt mer penger, eller ta litt mer av vår tid eller data. Og vi har snakket om personvernaspekter, der våre data, som vi i utgangspunktet kanskje ikke tenker så veldig verdifulle, hvor vi når vi der, frekvensen og mønstrene i vår oppførsel kan oversettes til utrolig mye marketing- og salgsinformasjon. Så vi blir et manipulert forbrukerobjekt. Og dette her med at websider spiller også på psykologi, som gjør at vi vil ikke være en taper, vi vil ikke være en ugrei person, så vi fortsetter i den retningen som gir dem mer fortjeneste på vår bekostning. Og nå skal vi snakke om noen eksempler. Så hva har du lyst til å begynne med? Nei, altså, jeg kan jo ta et av de klassiske eksemplene fra en av de første rapportene vi skrev på. Hvis jeg kan ta som personvern eksempel, så vi på Facebook, Google og Microsoft, det var når GDPR trådte i kraft i 2018, så måtte både Facebook og Google og de store, andre store teknologiselskapene plutselig be om samtykke på nytt. Eller i hvert fall de gjorde det. Og da hadde de muligheten til å også legge nye ting som de ba om samtykke på, som de før ikke kunne be om samtykke på. Og da oppdaget vi jo at Facebook introduserte et nytt feature på sin tjeneste, som var kalt ansiktsgjenkjenning. Og det jo noe du, Silvia, kjenner godt til, en teknologi som kan brukes til å låse opp telefonen vår. Det veldig bra. Men det kan også brukes til å analysere følelsene våre, identifisere oss i en menneskemengde, kartlegge nettverket vårt hvis jeg tar et bilde av en gruppe, og kan også brukes til av myndigheter til en del ting som kanskje ikke er så greit. Men det hadde de ikke hatt lov til før 2018, fordi det var faktisk ulovlig i Europa å gjøre det. Men hvis de da fikk samtykke, så kunne de gjøre det på en lovlig måte da, i hermetegn. Det du sier da at en del apper kan bruke kamera i andre situasjoner enn det du bevisst på. Så for eksempel, for alt jeg vet, så kunne kanskje Chrome eller StreamYard i dette tilfellet ikke bare filmet meg, men også lest ansiktsuttrykket mitt og brukt det til et eller annet jeg ikke kan forestille meg foreløpig. Det stemmer. Og nå også er det jo også teknologi som brukes på stemmegjenkjenning, ikke sant? Der du skal kartlegge folks følelser, og det her kan jo brukes sikkert til gode ting, ikke sant? Du kan få bedre hjelp, kanskje. Jeg kan tenke meg et scenario hvor du kan få mer hjelp hvis i AI merker at du veldig stresset, men jeg tror på en måte det et unntak da, i en del tilfeller. Det vil ofte bli misbrukt, tror jeg, til å kunne manipulere folks følelser og misbruke det på et eller annet vis. Da. Men i det her Facebook-eksempelet, så var jo da måten de ba om tillatelse til det her på, klassisk sånn dark pattern. Og da, det var jo det at du sa, du kom inn, når du typisk får sånn samtykke i pop-up, ikke sant, det vi har lært til, og så trykker du bare bort. Så den knappen Facebook ville at vi skulle trykke på, den var blå. Da trykker du egentlig OK. Mens den knappen der du kunne si nei, der stod det bare manage data settings, og den var helt grå, den var nesten umulig å se. Så allerede der så tror jeg de aller fleste Facebook-brukerne, kanskje i en stresset situasjon på vei hjem, skulle bare sjekke meldingene sine, fikk opp den pop-upen, trykket på den blå knappen, for det har vi jo lært opp til. Og da har du skrudd på ansiktsgjenkjenning. Men hvis du trykker på denne grå knappen som du nesten ikke kunne se med det veldig merkelige navnet Manage Data Settings, da kunne du få mer informasjon om ansiktsgjenkjenning.
Og nå, kanskje jeg siterer nøyaktig hva Facebook skrev, men det som var essensen i det de skrev var at hvis vi skrur på ansiktsgjenkjenning, så vil vi bruke det til å gjenkjenne noen som er på et bilde, og vi vil kunne bekjempe ID-tyveri ved å på en måte unngå at noen utgir seg for å være deg. Så positive ting. Vi får vite, og svaksynte kan få hjelp til å vite hvem som er på et bilde. Så de på en måte ga deg en inntrykk av at dette var en veldig god ting. Og så skrev de under, hvis du holder det avskrudd, som var defaulten utgangspunktet, så kan vi ikke hjelpe saksynte med å se hvem som er på et bilde, og vi kan ikke bekjempe ID-tyveri. Det var litt praksis det de sa. Så du sitter med en følelse av at du gjør en dårlig handling, og det er det på fagspråket kalles confirm shaming. Så de brukte først det der visuelle dark patternsene, eller manipulative designet, og så brukte de språklige manipulative designet ved å gi deg dårlig samvittighet for å ta det valget de ikke ønskte du skulle ta. Så det var en veldig sånn, vil jeg si, en ganske stygg bruk av manipulerende design. I tillegg, så hvis når du kom opp på skjermen, så det ut som at du hadde to beskjeder og to røde prikker oppe i høyre hjørne. Og hvis du er en Facebook-bruker, så vet jeg at det betyr at nå er det noen beskjed til deg. Men jeg testet tjenesten, og jeg så at jeg hadde ingen beskjed, jeg hadde ingen notifications. Men likevel var det to røde prikker som ga meg inntrykk av at jeg hadde det. Og eneste måten jeg kunne se om jeg hadde fått beskjed eller ikke, var å komme meg inn på tjenesten. Eneste måten jeg kunne komme inn på tjenesten, var å trykke OK videre. Altså det var på en måte låst, og det er det vi kaller forced consent, det tvunget samtykke. Så her var bare tre eksempler innenfor den samtykkeprosedyren til Facebook. Den ble delvis utfordret av Max Schrems samme dag, så vi tok ikke tak i den. Og Facebook fikk jo massiv kritikk for bruk av ansiktsgjenkjenning i fjor, og de skrudde faktisk av hele featurene. Men da hadde de hatt 3 år hvor de kunne trene AI-en sin på å gjenkjenne alle brukerne på Facebook, og som de da kan bruke for eksempel i metaverse senere. Så de har klart å utvikle en teknologi basert på jeg vil kalle stjelte personopplysninger, som er ganske alvorlig. Så det er et eksempel som jeg synes er ganske grovt. Men vi har jo faktisk en sak gående mot Google, så hvis du vil så kan jeg jo si 2 ord om den også. Men det går jo på hvordan de, Google har jo svært stor andel av mobilmarkedet i verden, fordi de har operativsystemet Android. I Norge er det vel 50% av brukere som bruker det, og resten bruker Apple og iOS. Men globalt så har Google en 70-80% markedsandel. Det er helt vanvittig. Og når du da har kjøpt en telefon og vil åpne den, så bryter du forseglingen, du skrur på telefonen, og så kommer det opp en sånn, og da er du på en måte for sent å levere den tilbake, ikke sant? Så kommer det opp en pop-up, du må etablere en Google-konto. Og i løpet av den registreringsprosessen, så mener vi at du blir massivt manipulert til å skru på all form for sporing. Så det klagde vi inn data Google for 2018, og vi sendte faktisk en ny klage nå rett før sommerferien, sammen med partnere i mange land. For den informasjonen som du kan samle fra mobiltelefonen er mega avansert, kjempedetaljert, og gir i praksis Google muligheten til å ikke bare spore deg på de klassiske Google-tjenester som YouTube og Gmail og søk, men også på tvers av internett. For der har Google sine egne sporingskapsler inne, enten det er DoubleClick eller Google Analytics. Så gjennom den samtykkeprosedyren, som vi mener er veldig manipulerende, og som vi har dokumentert, så mener vi at Google raner til seg i praksis. Google vil jo sikkert si på sin side at de gjør det her for å kunne gi oss en mer personalisert opplevelse, og er selvfølgelig uenige med oss. Men vi mener vi har det ganske godt dokumentert da, at det her strider mot både GDPR og forbrukerlovgivningen. Så det blir spennende å se da, hva som blir enden på visa i den saken. Altså hvis vi hadde visst hva de dataene skal brukes til, og hvis vi hadde virkelig vært helt sikre på at det skal bare brukes til å gjøre Google Maps bedre, der jeg er, eller mer relevant, eller, så tenker jeg at jeg ville akseptert mye, men mitt problem er at det er helt umulig å få noen form for forsikring, at ikke dette her skal påvirke forsikringspriser da, den dagen du må kjøpe enten fra Apple eller fra Google din neste forsikring, ikke sant? For det er det eneste som garanterer deg nok helsetjenester, eller også i USA, eller et annet land som ikke har offentlig helse, sånn som i Norge. Og jeg har lyst til å vise til et annet eksempel som jeg opplevde i går. Dette skjer hele tiden rundt oss, og så tenker vi bare at ok, sånn er det, jeg går videre, ikke sant? Men jeg har prøvd å registrere jeg har restaurert et gammelt hus. Jeg har det med å restaurere eldgamle hus, og mannen min har sagt at en til, og han er borte.
400 år gammelt steinhus i Montenegro, som jeg har nå pusset opp og prøvd å legge ut på booking.com, og bruker et par timer på å sette sammen tekster og bilder og alt det der. Og helt på slutten så blir jeg spurt, kan vi legge deg til vårt nyhetsbrev? For å få personaliserte ads og så videre, og tilbud og sånt. Eller, no, I think holidays are a bore. Ikke sant? Jeg krysser av, no, I think holidays are a bore. Og så prøver den å registrere meg, og så blir dette stoppet for en eller annen sikkerhetsgrunn. Your account is locked. Jeg får ingen mer beskjed. Jeg prøver å finne ut, ok, hvordan kontakter jeg customer services? Og jeg får ikke logget meg inn, fordi account is locked, men uten å være logget inn, så får jeg ikke kontaktet customer services. Og jeg har brukt en halvtime, og jeg er ikke mer enn på en måte gjennomsnitt håpløs i hvert fall på å finne frem på websider, og det var ikke mulig å finne ut hvordan jeg kontakter dem. Så jeg tror at også dette her med hvor lett det skal være å kontakte kundeservice, det er et sånt mørkt mønster jeg ser ganske mange steder, hvor de gjør alt de kan for å dytte deg mot en robot eller en FAQ, og etter hvert blir det rett og slett umulig å få tak i et menneske. Ja, og det er et kjempepoeng, Silvia. Jeg tror veldig mange opplever akkurat det samme. Og det her er faktisk noe vi ser på når vi har et prosjekt som blir publisert kanskje om en måned eller to, da, der vi ser på den type mønstre eller design her i Norge. Da. Og jeg tror det som er, så her må vi få gjort noe med, fordi det undergraver folks rettferdighetsfølelse, ikke sant? For du tror ikke du har rettigheter lenger, fordi du får aldri håndheve det. Og du ser det spesielt innenfor reise nå, at du blir pakket på ekstra forsikringer som du egentlig ikke trenger, fordi du har masse rettigheter. Vi har masse rettigheter, men selskapene, flyselskap, bookingselskaper, de gjør det så vanskelig for oss å håndheve de rettighetene vi har, at vi gir opp, eller vi overforsikrer oss i opp og ned og i mente, for å bare håndheve rettigheter vi egentlig har som skulle vært gratis. Så jeg tenker at det der med kontaktbarhet er et sånt mønster som jeg håper vi kan ta tak i, og håper andre også bare skjema selskapet som holder på sånn, for det er ikke greit å gjøre det. Så jeg støtter deg fullt ut. Og så forstår jeg at det har noe med effektivisering og alle skal spare penger via digitalisering, men hvis de først har klart å levere så mye mer tjenester til oss og økt salget sitt, så tenker jeg at man får også forstå at det å ha et effektivt digitalisert kundesenter er en del av gamet. Altså det å måtte vente i 15 minutter for å få snakke med noen i banken din hver eneste gang og så videre, det står ikke i stil da, med den effektiviseringen de lover oss på tjenestesiden. Ja, og det synes jeg er et veldig godt poeng, og det er jo henvendelser jeg får veldig ofte, eller i hvert fall tidvis da, i forbrukerrådet, at folk tar kontakt med meg. De har fått poster på Facebook fjernet for eksempel, og det kan være helt vanlige ting som bare har blitt fjernet. De får ikke vite hvorfor det har blitt fjernet. De kommer ikke i kontakt med mennesker i Facebook, og det kan være sak om viktige ting, for eksempel knyttet til den offentlige debatten. Du har en politisk mening, den har blitt flagget av noen, en eller annen moderator har tatt den ned. Og der har vi hatt diskusjoner i Norge rundt det. Du hadde et case på litteraturhuset i Fredrikstad, fikk fjernet en post fordi noen hadde flagget et brudd på opphavsretten, og de hadde brukt et bilde de hadde glemt å be om tillatelse for. Det er sånn som kan skje. Og han kunstneren som hadde tatt det bildet, han ville jo ikke at hele nettsiden til kulturhuset skulle gå ned, men Facebook tok ned hele siden. Det betyr at hele businessen i 2 eller 3 uker var nede. Og de hadde ingen sted de kunne gå, ingen de kunne kontakte, og det var kun når saken kom i media at de fikk hjelp. Og det her er sånn der, den rettsløsheten du føler på da. Mens selskaper i Norge som banken, de plikter å ha et kundeservice og sånn. Så vi må jo komme dit at de store teknologiselskapene og de små må i hvert fall tilfredsstille et minimum av på en måte støtte til brukerne sine. For det er en kostnad egentlig alle bør ta og internalisere. For nå er det jo ganske ujevne konkurransevilkår når kanskje selskaper i Norge må konkurrere med selskaper utenfor Norge, kanskje. Som ikke ivaretar personvern, som selvfølgelig har en kostnad, eller grunnleggende rettigheter. Men det er også selskap i Norge som kopierer gigantene. Så det er ikke bare et Norge utenlandsproblem. Dette er et problem vi ser også at en del norske bedrifter nå gjør seg mer og mer utilgjengelige, for de har lært av de store. Så her må vi rydde opp. Kontaktbarhet er viktig, i tillegg til dette her med at vi skal ikke akseptere shaming. Og hverken i språk eller visuelle former.
Jeg har lyst til bare spille inn en liten, et litet eksempel her til, og det den der smittesporingen som jeg var så fascinert av under pandemien. Så et problem var at ingen av oss var helt sikre på hva skal vi med en sånn digital smittesporing. Og, så det å forklare folk hvorfor det nyttig, de dataene kan hjelpe oss å forstå virusets eller pandemiens mønster, og dermed så kan vi lage mer effektiv pandemipolitikk underveis, ikke sant? Det 10 meter, er det 2 meter, er det 1 meter, hvor mange mennesker, og så videre. Men vi vil ikke akseptere at staten skal vite alt for mye om posisjonen vår, og så vi helt bevisstløse på at vi sender all den informasjonen da til, om det Huawei, eller om det Amazon, eller om det Google. Hvorfor, eller hvordan kan vi spre informasjon om hvorfor skal disse dataene samles, og hva de skal, hvorfor dette bra for oss alle sammen i noen tilfeller? Altså, jeg bare spør kanskje hvordan fikser vi kunnskapsløshet? Nei, altså det med smittesporingsappen konkret, da, det var jo en samtale vi i Forbrukerrådet ikke deltok spesielt i, for det ble, gikk fra å være et forbrukerspørsmål til å bli et borgerspørsmål. Da. Men hvis jeg på en måte tar meg i Forbrukerrådshatten og tenker litt mer generelt, så tenker jeg jo at det var jo noen feil som skjedde i den smittebaren som konkret på den saken, som kunne vært unngått, tror jeg, om de ikke hadde forhastet seg sånn fram. Og jeg skal ikke skylle på de som utviklet appen nødvendigvis. Men det var sånn, fra et sånt, vi som jobber med personvern og IKT-sikkerhet til vanlig, vi vet at det en del ting du må gjøre. Så her, jeg tror de ble nok et offer for at jeg tror det offentlige generelt sett har tatt alt for lett på personvern og sikkerhet. Og jeg mener helt oppriktig at jeg tror den smittesporingsappen kunne vært lagd, og jeg tror til og med datatilsynet kunne godkjent den, hvis de hadde gjort ting på en annen rekkefølge enn måten de gjorde det på, endte opp å gjøre det på. Og så ble jo det en stillingskrig, og det ble politikk, og det ble symbol fra begge sider og sånn. Så jeg tror at vi trenger å bygge opp kunnskap innenfor offentlig sektor, på alle nivåer. Vi må ansvarliggjøre ledelsesnivåene, vi må sikre at personene kommer høyt på dagsorden, og sikkerhet kommer høyt på dagsorden. Kanskje en bør ha, sånn som har innenfor økonomisk gjennomgang, at en bør ha eksterne revisorselskaper som går inn og tidligvis gjør kontroller, at en rapporterer i større grad på personvern til ledelsen i kommunen og i staten. Gjør det til noe som gjør at vi har kompetanse til å ta informerte beslutninger, lage gode prosedyrer på IT-utvikling innenfor på sikkerhet av personvern. Jeg vet i dag at det er mange stor mangelvare, og det er veldig mange ulike fremgangsmåter. Så jeg tror vi har i Norge, så tror vi har, du sa 10 bud på personvern. Jeg ville også sagt at vi burde hatt en helhetlig personvernpolitikk, så kunne en unngått sånne katastrofer som skjedde med den. Og jeg tror det var ingen som var fornøyd med den løsningen som en endte opp med der en fikk en løsning da Apple og Google lagde en smittesporingsløsning. Så, nå tror jeg den var helt sikker og fin, men prinsipielt så var det jo kanskje ikke greit at vi landet der vi landet, og det tror jeg ingen egentlig var helt fornøyd med. Så jeg tror du har helt rett, vi må ha en annen tilnærming til digitalisering, personvern og sikkerhet, og jeg tror, som jeg har sagt før, ikke at det trenger å være en motsetning før på helt spesielle caser. Jeg tror vi kan bygge opp nivået og oppnå felles mål ganske langt. Og så vil det være selvfølgelig en interesseavveining av og til, der noen mener at staten går for langt, det tror jeg er helt oppriktig, og der andre mener at andre hensyn bør gå foran, liv og helse, eller effektivitet, eller økonomi, eller sånt. Og da kan man ha en diskusjon, men jeg tror man må heve gulvet mye mer, og da tror jeg det felles interesse langt på vei. Veldig spennende. Du, siste 5 minutter har jeg lyst til å bruke på ting som har med nasjonalsikkerhet å gjøre. For der er det også sånn at en del aktører som Skatt og NAV og politiet og PST og så videre er litt begrenset av deres politisk gitt tilgang til åpne datakilder. Og så er det en del andre som har tilgang til disse kildene etter hvert. Og der hadde du egentlig et eksempel rundt Grindr. Ja, altså når datasett samles inn, eller data om å samles inn over så lang tid gjennom så mange apper,
Og når det er en svær forretningsmodell der ute, og det gjelder Google og Facebook, men det gjelder også tusenvis av andre selskaper som lever av å samle data om oss i stor stil sammenlignet med andre. Og disse datasettene kan tidvis være åpent tilgjengelige på nettet. De kan kjøpes og selges lovlig. Og de blir hacka, ligger også tilgjengelige på ulovlige steder. Det er masse måter disse dataene kommer på avveie på. Og det vi har eksempler på er jo for eksempel Grindr-appen. Der var det jo noen katolsk prest i fjor sommer som ble avslørt som at han levde i skapet som homofil og mistet jobben sin i den katolske kirken i USA. Og da jeg husker ikke hva Grindr gjør. Er det en dating-app? Grindr-app er en dating-app for menn som vil møte menn, da, for å si okay. Det enkelt. Altså kan en sugle med mange sjablonger, ulike, hva skal vi si, seksuelle orienteringer her. Ja. Men det markedsføres som the world's largest gay dating network, queer and gay, okay. Ja, og så videre. Og det var det vi observerte i vår undersøkelse, for at de delte data med veldig, veldig mange. Og så sa Grindr, nei, det gjør vi ikke. Det har vi jo dokumentert at de gjorde. Og så sa de at også at dette er ikke farlig. Mens nå har vi kanskje fått det smoking gun ved at en katolsk prest fikk sparken i fjor. Og det kommer frem at de som har fått tak i denne informasjonen har fått det via Grindr-datasett som har vært åpent tilgjengelig for salg. Så det er bare, og så er det her en rettssak som pågår, det er ikke avklart, Grindr er selvfølgelig uenig, så det er ikke avklart. Men det er i hvert fall et sånn smoking gun dataspor her, da, som er ganske troverdig. Og så ser vi nå studier som NATO, Center for Communication i Estland, tror jeg, har gjort en studie i fjor som har linken mellom at nå kan jo da selvfølgelig National Intelligence Services, altså type kinesisk etterretning, russisk etterretning, hvilken som helst etterretning, kan du bare opprette et selskap og kjøpe disse dataene. Og det var jo en undersøkelse gjort av NRK Beta i fjor, av en journalist etter Martin Gunnarsen, som hadde kjøpt et sånt datasett. Og han klarte jo med litt enkel analyse å identifisere omtrent alle norske militærbaser. Fordi han fikk tak i lokasjonsdataene, som var kommersielle data samlet inn, og han kunne identifisere folk som jobbet i etterretningstjenesten hvis han ønsket det. Finne ut hvor de jobbet, finne ut hvor de bodde. Og det var en ganske enkel øvelse han gjorde, og du kan tenke deg hva en etterretningstjeneste med litt mer ressurser og litt mer datakraft kan gjøre med det her åpent tilgjengelige. Så jeg tror det er FFI, altså hva er det blitt Forsvarets forskningsinstitutt. Vivi Ringnes, der en forsker, hun ga ut en artikkel tidligere og der hun mener at det her er en trussel mot nasjonal sikkerhet. Det at kommersielle data er så fritt tilgjengelige, setter også riket vårt i huset. Og det kan da være gjennom at du kan identifisere etterretningsmedarbeidere, og du kan selvfølgelig da krysskoble disse dataene opp mot de. Har du for eksempel en oberst i hæren som lever et skjult liv, så kan du finne ut av det, presse de for informasjon for eksempel, eller høytstående politiske personer. Det er bare ett eksempel. Eller du kan kjøre psykologisk krigføring og den type ting mot de da. Det her er litt utenfor det som er mitt fagfelt, men jeg bare trekker frem det, for det er forskning som på en måte drar i den retningen nå. Så nå ser vi på en måte enn at disse to verdene forbrukermessige og nasjonale sikkerhetsmessige nå går sammen. Da. Og det håper jeg kan være med på å skape en ny debatt rundt at denne uskyldige delingen vår har ganske store konsekvenser, og at det ikke kan løses gjennom at vi som forbrukere skal ha mer bevissthet. Det må vi selvfølgelig, men vår undersøkelse viser at det er umulig for oss å se at dataene våre forsvinner og blir delt på den måten. Da må du ha en sikkerhetsforsker som går inn og ser på telefonen din 24/7, og det er det jo det færreste som har mulighet til. Så her må det skje noe. Ja, ja. Jeg tror dette her med å forstå at data er gull, men bare for de som vet hva de vil med data, ikke sant? Og det er folk med veldig sterke enten kommersielle eller politiske motiver, da. Bak de dataene som vi forbruker eller borgere ikke helt klarer å forestille oss. Mm. I en tid, og kanskje grunnleggende premiss her, er at vi går inn i en tid hvor vi har blitt veldig transparente alle sammen. Mm. Vi syns tvers igjennom. Og jeg tror ikke det går an å flytte til en skog og skru av alt og melde seg ut av både skatt og helse og alt mulig, så jeg tror at det vi er nødt til å være er kunnskapsrike på hva vil jeg ikke akseptere at jeg dyttes mot, og kanskje det at ting ikke er så privatiserte og derfor provittrevet er en
en greie som gjør at vi kan mene litt mer om dette her i Norge enn en del andre steder? Jo, helt enig. Og jeg tenker vi bør ha en diskusjon i Norge. Jeg har opplevd de siste årene jeg har jobbet med det her, at vi har gått fra å ha kanskje en sånn, blant politikere da, hatt en sånn, de har vært litt sånn, hva kan vi gjøre? Alt bestemmes jo i EU og internasjonalt og sånn. Og det tror jeg stemmer. Vi trenger EU til å løse en del av disse problemene. Men det er ganske mye handlingsrom vi har i Norge også. For spesielt innenfor det offentlige, hvor vi kan beskytte borgerne på en bedre måte gjennom å ha en aktiv politikk. Også ikke bare en aktiv digitaliseringspolitikk, men også en politikk knyttet til sikkerhet og personvern. Så det har jeg skikkelig trua på. Og det er et element til. Du har på en måte det her individuelle nivået, hva det kan gjøre med meg, men du har jo også det kollektive aspektet knyttet til både betydningen av personene og hva de gjør med oss som samfunn å bli overvåket på den måten. Og det er det ene, at du kan ha en nedkjølingseffekt fordi folk vegrer seg for å uttale seg offentlig, de vegrer seg for å dele data, de tør ikke å søke opp informasjon og så videre fordi de er redde for å bli overvåket. Det viser jo også undersøkelser. Og så har du det at hvis jeg gir fra meg mine DNA-data, så kan jeg si at det er et individuelt valg. Jeg vil at Google skal vite det. Jeg vil at Google skal bare gå inn i hjernen min og gi meg all informasjonen. Men for eksempel, det er en beslutning som har store konsekvenser for mine barn og min familie. For det er jo DNA-strukturen deres også. Og da kan du si at du kanskje heller la det være opp til individuelle informerte valg. For det har en kollektiv konsekvens. Enten det går ut over familien min, sånn som i det eksempelet der, eller om det går ut over ytringsfriheten og demokratiet vårt, at folk ikke ytrer seg, ikke deltar i debatten, ikke søker opp informasjon og så videre. Så du, jeg tenker, her har vi mange nivåer, derfor tenker jeg det er viktig å gjøre det her på en god måte da. Veldig spennende. Jeg lurer på om vi må ta en prat med Anine Kjerulf på dette med ytringsfrihet og nedkjøling. Vi har egentlig åpnet opp for vår tredje leksjon som vi går inn i om et lite øyeblikk, og det er egentlig handlingsrommet og verktøyene, både for individer og kanskje særlig for offentlig. Altså hvordan bygger vi en god politikk rundt dette her? Og jeg tror det som er veldig viktig for meg er det du sa, at en ting er aktiv digital politikk, også vi må ville noe mer med digitalisering enn bare å si at jo mer, jo bedre. Ikke sant? Men vi må vite hvilke prioriteringer og hvilke avveininger og kanskje også hvilke paradokser vi er villige til å ta et standpunkt i. Ikke sant? Og det er kanskje noen særegne perspektiver for Norge, gitt vår velferdsstat og så videre. Så vi møttes om kort tid for å snakke om verktøy, både for det private eller det individuelle og det offentlige. Takk. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.